social engineering, Facebook og likes. Skulle ikke legge fot for eller forvekslast vi sannløygan og nekran hot. Sars du, samfunnet sammansett I det at ting ut av Facebook og ting ut av YouTube stand at de sosiale medier, hvis folk damer det og døyler det, så vil det sett, så kommer det fram, og folk tjener penger av å gjøre video, og på at jeg får noen tomler opp, du vet, tomler opp, og taler du evangeliet, taler du Guds år, så måste du ikke gjøre de underhatt på en nekra måte. Du er undergiven sannløygan, for sannløygan skilt, du taler til som Guds år sier, så taler du for god, annars kan du halda munnen sammen og skrubbe av. Og det har vi lengst gjerne givet meg under og skilt til det at videoen kommer, de får ikke tumlar opp, de får tumlar nyer. Jeg har gjort en 300-400 video, telje alla tumlarna som jeg finner opp, I måneder som jeg finner nyer, så negmar tumlar nyer. Og det fikk jeg ilt av fyrr, men det fikk jeg ikke ilt av langkort, tog jeg at det såles nær. Hei du kunna filma Jesu Kristi fjallaprætiko, og hei du kunna filma Jesu prætiko I Matteus 23, og han tala av enskon, og tog jeg tidset opp og lagt ut av YouTube, det hei ikke vært dølt, det hei ikke finnes noe tumlar opp. Men det var Guds ord, det var sannløgjen som ble sagt ur, likevel. Og ta du talar for god, og ta du talar Guds ord, så talar du sannløgjen, for sannløgjen skilt, om det var ytla dømt. Og I tøyen her som frafall og folk egentlig kalt, folk gjør god hvis du munnen, men tess hjerte fjert fra gode. Her først du, her vil du ikke vel dømter hvis du talar satt, og røynt og bøynt. Du ytla dømter. Det måste bara göra det grått bara fra början I av, alltså det så. Och inte lägga ut det. Ja. Och det ofta kommit ut och vi ser löjt på och vill hugga det en gåar till och så har vi funnit ankran och här talar öliga gott men då var väl den här. Och så först du in och så hycker du efter talen och honom. Och det bara 20 folk har huggt efter dig och likes bara 8 upp 2 9 8 upp det var det inte. Men så lustar man efter dig. Och det gott. Och så gång det upp för ögonen, ja man grunden till att faktiskt dama det tog inte gott. Och folk, jag nämnde social engineering. Varst du vissa folk, för att köra tummel upp och dama ting, så var det och på att om det appellerar till dess kött, dess känsler. Och jag får flänna till sån här, tummel upp. Jag följde mig väl av sån här, tummel upp. Och så folk längst sedan giv jag läsa biblarna. Folk ikke grøy om til hva sannløgjen en gang. Folk ikke grøy om til hva sannløgjen Folk ikke bare meter å døme etter. Tommelen opp hvis det føles vel, hvis det lever vel. Og så får det tommel opp hvis det det som tar døm, det som tar være dømende, det det som politisk korrekt. Politisk korrekt, kommer kraft. Og det kan godt være dundrande for kjerst og imot til Guds år, og imot til sannløygan. Det dundrande for kjerst. Det var til møte Guds bovun, møte Guds lov, møte Guds år, møte Guds tudje bovun. Det fullt synd, det baten korrupt, men for alla tumlar opp, alle damer det. Og det fram, det en alt, det ordentlig fram, for alle stedene. Ordentlig vel domt og alt det der. Det skal du bare lette færre. Og ikke legge ut her. Og tala sannløygan for sannløygan skilt. Så for å teka det sånn at for nekva tumlar nyer, og hittet omkring video, 16 tumlar nyer og 2 opp, så det godt. Jeg testet sånn for hver tummel nyer, det egentlig en tummel opp, for hva mer, og munnfører. Og så ikke så det, varst du, at jeg har gjort noen video, og nå det bare tumlar opp, så får jeg rannsaka meg selv, her nekka gælve meg nå. Det blevet en kjøttligur,
Er blir en kjøttligur, så må jeg fara rannsaka meg. Så at er jeg sånn en antligur, så taler jeg just og imøte falskje noen. Så kan ikke jeg ratt vi falskje. Og falskje skal få en stink i hjertet da jeg vil tala. De skulle føle seg stort. De skulle få ilt. Au! Au, au, au! De skulle bli ill. Det skulle bli ill. Garvill. Det godt tegn. Det ringaste til det at ta i folk bare skikva det til viks, til det overkommande. Og slett ikke tekka støve til det over høver. Så du nyttleisur, så du saltleisur. Det skal de ikke være. Folk skulle annakvart bliva knust og bleid og djeva seg under Guds års sannløyga, etla danseterande svøk. Teg det, men så venter man bare fra det om det for genga det sted. Travaljande det sted. Ja. Tommel opp eller tommel nyer, det var lukka fort. Jeg taler Guds år for Guds års skyld, og det jeg har vi jo sannløyge. Jeg har vi jo sannløyge, ikke så vel.